Fredrik, det ble et tap etter straffer mot Frisk Asker, men det ene poenget det holdt til å klatre opp på tredjeplassen på tabellen da. Ja, det vel det positive vi får ta med oss fra gårsdagen. Kjedelig å tape, men tredjeplass tar vi med oss. Er det mer bra å ta med for din del? Skåring og en assist og banens beste, det ikke hver dag det? Nei, det ikke hver dag. Nei, det moro det, men... Men ett poäng igår och tredjeplatsen I morgon är det tid för Sparta viktig poäng som ska delas ut och ingenting är ju avgjort. Nej för oss så är det ju den tredjeplatsen som gäller då. Det är sinnsjukt viktig poäng alla de 15 poängen är väl som är igen att spela om. Och det startar redan imorgon. Så det är fem finaler det. De sista resten av seriespelet. God statistikk mot Sparta så langt denne sesongen. Hvis det blir en seier I morgen, så det 5 av 5, da. Ja, det visste jeg faktisk ikke, men det sterkt selvfølgelig. Og, ja, nå, det blir jo en tøff kamp I morgen også, men det deilig å ha den innbyrde statistikken på vår side. Hva det dere tar med dere fra gårsdagen inn mot torsdag for å sikre fullpott, da? Nej, vi tar jo med oss det spille tøffe, jevne kamper med høyt tempo, spille mot gode lag, gjøre de detaljene som som vipper jevne kamper, gjøre dem riktig, så blir det bra det. Hadde det vært et opphold før kampen I går? Deilig å komme I gang igjen, og deilig at det kommer to kamper tett etter hverandre? Ja, det deilig. Det alltid morsommere å spille kamper enn å drive og trene. Og så har det vært god statistikk I Furuset Forum. Det har vært seier I de to første kampene. Det ikke noe vi skal stoppe der. Nei, nå skal vi holde den rekka gående, så det blir bra fremover. Ordentlig deilig å ha en hjemmebane med seiersfølelse. Ja, vi savner vel Jordal, men så langt så har det vært bra oppe på Furuset.